Verdens matsystemet er blant de store utfordringene hvor vi er nødt til å skape endringer. Det gjelder både i forhold til klima, vannsituasjon, i forhold til helse. Når det gjelder da FNs bærekraftsmål, så er det spesielt to mål som er viktige for Yara. Det er ingen fattigdom, og at vi er ingen som går sultne til sengs hver dag. Paradoxet er derfor at vi har 500 millioner småskalabønder, hvor flertall av dem både er fattige og er sultne. Afrika står foran en stor omveltning som er nødvendig. Den største befolkningsveksten i verden skjer i Afrika, og man har kanskje også det, kanskje 60% av det landarealet som er mulig å bruke til landbruk, som ikke er tatt i bruk i dag, det finnes i Afrika. Det vi nå har oppnådd med Farm to Market Alliance, som for oss har vært et gjennombrudd, er at vi nå jobber med veldig mange andre aktører i hele verdikjeden. Vi har mer enn 60 selskaper nå involvert på privat side. Vi har en hel rekke frivillige organisasjoner, og vi har mer enn 500 aktører som aggregerer disse småskalabøndene. Så vi begynner å bygge en myk infrastruktur, kan du si, og vi begynner å bygge skala. Og med det så har vi skapt et ekosystem rundt småskalabonden, hvor vi alle sammen da deler risikoen. Farm to Market Alliance har levert en initiell, jeg vil si, suksess, fordi at vi har faktisk nådd mer enn 150 000 bønder. Disse bøndene har fått en produktivitetsøkning. De har i gjennomsnitt hatt en inntektsforbedring på 83%, og det sier altså at denne type samarbeid leverer resultater både for bonden og til oss som privat aktør. Vi har hatt en historie hvor Afrika har hatt alt for mange små og fragmenterte prosjekter, og som ikke i seg selv da skaper tilstrekkelig endring. Farm to Market Alliance og lignende prosjekter trenger man nå å kraftsamle bak og virkelig jobbe sammen om å skape skala, og med det den endringen vi ønsker for Afrika.